Fauske. Som dere ser her, så har vi det jo fått laget til innforsjåret til Fauske. Tapisert den med invitasjon til MM i bryting for fint. Det blir en kjempeflott helg med topp bryting og sosialt samvær og ting som vi i fellesskap skal kunne ha det morsomt med i ettertid. Velkommen til Fauske. Ja, nå er vi kommet til sentrum av Fauske. Som dere ser, så har vi den store marmorbautaen som er en av landemerkene i Fauske. Vi kjører videre bortover. Vi er nå altså på E6 på tur sørover. Men fremdeles i sentrum av Fauske. Det her er midt på ettermiddagen, eller tidlig på ettermiddagen, så det er litt lite folk ute, men vanligvis er det et yrende folkeliv. Rett frem her så kommer vi av til Fauske Hotel, som de fleste skal bo på under denne NM-en som vi skal ha. Og der... Hei, velkommen til Fauske Hotel og NM i bryting. For dere som er vant med storby, så ser dere at dette er ikke noe storby, for vi er nemlig nå på tur ut av Fauske. Det er veldig mye marmor her. Fauske er jo marmorbyen i Norge. Så det er jo et av det vi er kjent for. Levert marmor blant annet til FN-bygningen. Fantastisk å være fra Fauske. Ja, nå er vi kommet til samme krysset som vi var på i stad, med den store marmorstatuen. Vi svinger av nordover mot Narvik. Vi er da på E6 på tur opp til Idesand. Relativt små avstander. Jeg tipper at Stig-André Berge greier godt å sprenge oppover fra hotellet til Idesand. Jeg er ikke sikker på at Joakim Braseth sprenger helt oppover til Idesand fra hotellet, men de fleste på landslaget vil gjøre det ganske greit. Nå er vi kommet fram og svinger av, som dere ser her, det står Vestmyra. Det står Idresal. Her svinger vi av og er da praktisk talt fremme. Og der er vi kommet fram til Idresal, som er en av våre største idrettshelter gjennom alle tider. Jon Rønningen, blant annet, har deltatt og blitt norskmester. Det vil si... Han var klar for Norgescupen. Norgescupen! Katten min har vært sånn borra og skjøt i linse katt. Vet du, hun levert varen, katten. Hun er så sleten, hun kommer hjem, hun søv i to dager, hun kommer hjem. Du må ta på nytt igjen, det var så mye støy. Ja, her ser dere bak meg, ser dere nye treningslokaler som er flott opp på dugnad og stor velvillighet i flokken. Bakom oss så ser vi jo denne eldregruppa, morsomissgruppa som jeg trener. Og noen av de yngre utøvere som koser seg på en tirsdagskveld. Det er litt sosial profil her. Veldig bra sosial profil her, men det trenes veldig godt i de treningspassene som vi har. Hva er det der Gegel har oppdaget? Er det en løpsvillig Joakim Braseth? Er det en katt som leverer varer? Eller er det en resepsjonist som ønsker å delta i sumoklassen? Følg med i neste episode av...